Fall beschweren. Normale. God dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Det er utrolig hyggelig å se deg. Og hjertelig velkommen til Fredagsduoen, serien hvor jeg gamer med dere. I dag så har vi med oss en serie som heter Sifax, eller Adrian, som er da fra Ålesund. Vi tok et par games, hadde kjempeartig, og vi fikk en ganske så nervepinende endgame, som jeg gleder meg masse til å vise dere. Så hvis du lurer på hvordan du kan få mulighet til å være med på den serien her, så ta og gå under i beskrivelsen. Der finner du link til Snapchat. Følg med der, du finner link til Instagram min. Ta så følg med der. Deretter så sender du meg en DM på Instagram med hvor gammel du er, og på hvor lenge du har spilt Fortnite. Ikke send meg mail, SMS, eller ring meg. Ikke send en forespørsel, eller skriv det her noen andre plasser enn Instagram generelt. Ok, har du lyst til kanskje... Jeg har en idé. Dette tror jeg er en ganske bra idé. Du kan ta og prøve å lande litt utenfor, for eksempel kanskje rundt her eller her, så prøver du å fiske litt, og så jobber du oss innover. Eller har du lyst til å gå litt mer rett på sak med en gang? Nei, vi kan prøve å fiske litt. Ja, vi kan ta og gjøre det. Yes. Herlig. Hvor lyst til å dra den da? Vi drar på øynene utenfor, eller? Ja, det kan vi. Hvor har vi stand her, da? Er ikke jeg som lager lyd, da? Jo, ikke her, da. Nei, men kanskje ikke det. Jo, han som lager musikk. Ja, det er sånne små... Ja, det er lettis. Ja, det er sånne små kajetter da. What? Hvor er alle fiskespotsa? Der da. Har du prøvd å ta harpun eller? På fiskespotsa? Ja, bare deg, ja. Ja, det var så enkelt det. Der da. What? Nei, jeg må flere. Ok. Ja, nei, jeg sier ikke nei til at det flopper seg altså. Det er virkelig gøy. Var det alt? Seriøst? Det må være flere rundt her da. Det må være litt mer rundt her, tror jeg. Ja, må jo det. Nei, jeg orker ikke å gå rundt da. Hele da. Vent da, jeg kommer. Skal vi ta her pallepanen her. Las Palmas. Yes. Der. Det er jo egentlig ganske enkelt da. Skal vi sove? Hvor du vil her nå? Kan ikke ta og... Vi kan dra inn her da. Ikke vel etter flyet. Kan vi ta oss her? Yes. Du får en god del brukbar med Mats, altså, eller det blir jo å se noen kiste her, da. Ja. Ah, yeah. Skal vi se, hva får du egentlig denne vingen her, da? 1200 på den. Ja, jeg får det der rundt. Jeg er på 60, 68, 74, 78 akkurat nå. Pluss så tar jeg bare en palme til farta. Da er vi oppe allerede på 110, Mats, ass. Oi, det er bare 28 igjen, jo. Oh shit, hva har vi gjort da? Tror det var nok en som døde litt, ja. Ja, fy fate. Folk er døde som flyer her, ja. Her ligger en minitrigger. Ja, deilig. Jeg har skjoldet nesten helt glemt, da. Ok, yes, let's go. Du kan egentlig bare mer eller mindre bestemme du på hvordan du drar den. Kanskje Salty er det nærmeste og enkleste. Ja da! Da er jo pugget jeg ut. Vi kan ta en guttekket pugget. Se om vi ser noe. Ja, da vi kan ta oss, tror jeg. Godt slutt. Det var sånn som var bygget inn i her nå, faktisk. Ja, bak oss. Det var vet, det var vet. Det er bak oss. Ja, visst var det. For du sniper dem mot? Ja, det skjer. Det var vet. Seks sikkert, det var ikke så mange. Men jeg kommer ikke til å fighte her hvis han sniper oss. Da klikker ikke jeg. Da ligger jeg litt low. Skal vi se. Jeg har en liten plan. Jeg er en lille fan. Er det bare en? Kommer jeg opp på? Skal vi rushe sammen? Ja. Om vi gjør det nå. Det er folk... Åh, samme gage shot. Åh, samme gage. Åh, dem er gage bra. Jeg kommer mot deg. Jeg er kødd at jeg har floppers. Oi, jævlig. Oi, fy, jeg er inn.
hjälpas. Kaffe jag aldrig skulle ha. Jeg er sykt usikker på om jeg har fått sånn min. Nå min. Ja, det går jeg nå på det. Ja, hallo, kan ikke jeg drepe? Å, hallo! Hei til deg også! Hyggelig å se deg! Nå skal jeg ta den her. Og så kan jeg gå. Helt bavian på meg, tønnene her, ass. Der. Nei, rett og slett. Åh, bak, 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 bak. Hallo, hva? Herlig, herlig. Vi kidnapper en, vi kidnapper en! Kidnapper en! Spring! Hva er det? Herlig. Han bare eksplorer på skrammene. Nei, oh. Velkommen, du. Prøv å fake-løse. Ja. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! 2, 1! Hei da! Jeg er rett utenfor, ikke jeg? Jo, jeg er rett utenfor. Ok, ja, men da kjenner jeg sikkert inn igjen en gang. Da får jeg ønske dem hjertelig velkommen hvis jeg kommer inn. Men inntil videre, så får de bare være ut. Å, jeg så meg, ass. Jeg så meg. Å, men egentlig så frister jeg bare engage på Fortnite. Å, det frister! Da har vi ødelagt... Bør ikke gjøre det. Å, ja. Hva er det her? Det er helt nede. 5-7-1. Herlig. Fire ganger treffet han i røvet. Nei, tre ganger, mener jeg. Tre ganger. Ja, det var med en takk da, så skal vi tisse med. Det har ikke vært lute heller, da. Nei, det hadde ikke det. Det var litt sjokkende, faktisk. Jeg liker det, tenker jeg. Men jeg fokuserer bare på å ta trærne, egentlig, ass. Og så går jeg mot cirkelen samtidig. Da får jeg fokusere på å få litt derne mats, da. Der, nå begynner det å bli ganske bruke kvart på mats, ass. Ja, det er faktisk på ruske, det er faktisk på ruske. Hvis du tar engage nå, så tror jeg faktisk vi er på third party. Ja. Oi, jeg var en sånn epic twist her. Ta den, ta den, ta den. Åh, jeg fikk en pistol. Åh, den skuffelsen da. Ja. Ok, skal vi ta en vanlig en 3, skal vi ta en episk en 3. Nei, vi tar en episk en, det er mye godt for det. Her er Fredrik! De forstår ikke dritt, vet du! Oi, det er folk på... Jeg så. Nei, jeg så meg reloade. Åh, ok. Jeg var egentlig nesten dritt spill til meg, for å være det. Oi.
Hallo. Tog han. Åh, deilig. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg fikk helt panikk der egentlig. Jeg aner ikke hvorfor. Ah, ja, nå har vi det. Vi skal... Åh, vi skal ha det. Ja, nå har vi det. Skal vi se, det er bål her hvis vi har et liv. Så var det folk her borte. Jeg ser busken, ass. Vi tar henne for 30. Deilig. Jeg tar bak som 30. Jeg prøver å kjenne en spann her, masse. Han prøver å hvile på ut. Au, jeg ble snappet med at jeg kommer nå. Han kom veldig, veldig fort. Du har det, du har det, du har det. No worries, no worries. De blir turfa, de blir turfa. Det kommer et lag bak der, da. De prøver å få seg på der, da, nå. Åja, oh, ok. Nei. Det var sånn, det var sånn. Kan du lage ned, da? Bare kom opp, bare kom opp. Det kommer et lag til, det kommer et lag til. Bare drit i meg. Bare drit i meg. Det kommer et lag til her, nå. Ja. Bare kom opp på toppen, du. Ja, det er han som er matte her. Jeg venter på at det er noen som pusher, ass. Den der, da. Jeg pusher noe, da. Ok. Veldig bra. Den er bedre. Oi, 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 oi. Herlig. Jeg var litt, i alle fall. Jeg vet den, ja. Litt mer enn andre. Du kan prøve å pushe på den, jeg tror jeg faktisk. Ja. Tror jeg, ja. Der er noen tror jeg vi bringer, ass. Det er fighter, ass. Nå er det noen sjokkene som er varm borte her, ass. Det er andre som tror nå. Deilig, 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 deilig. Ja, du har det, du har det, ass. Det er død da nå? Ja, jeg tror begge døde, faktisk. Jeg tror alle sånne døde. Nei, RIP! Fint spiller igjen. Nei, tar ikke bak, tar ikke bak, tar ikke bak, tar ikke bak. Nei, der døver han. Der døver han, faktisk. Han døver. Ja, teammateen døver deg. Åh, nei, oh nei. Du fikk heal her. Jeg har 2 stykker igjen da, så da har du kanskje 10 mot deg. Det er så kritisk når du har slitt liv. Ja, men det føles så spennende. Må bare mat, ass. Hva mener jeg, tror jeg? Sitte og krysse fingrene der for deg. Er det venner i hvert fall? Ja, begge to. Helt greit. Nei, ikke stå der og spam. Det er en så jævlig vanskelig situasjon her, det er liksom ingen gang å komme deg med heller. Nei, ingen match bak meg. Nei, kanskje du skal til høyre liksom. Bak den der... ja, til høyre, der liksom rett kontra den der, kanskje. Au, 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 au. Åh, oh, det er så nærme, det er så nærme! Jeg skjønte pushet, jeg skjønte pushet. Åh, oh, det er så close, det er så close, det er så siden det ikke er Mats her, ass. Åh, oh, fy flate, jeg er sikker på at du kommer til å ha den nærmest her, Mats. Åh, oh, det er dritbra, det er dritbra. Åh, har det bare Mats, ass. Ja, fy flate, jeg er sikker på at du kommer til å ta den nærmest her, Mats, ass. Det er jeg sikker på. My check around Manana, I'ma pay my debt, I promise.